Hei, nå som Nedre Eiker ikke finnes lenger, gir det da mening å hete Øvre Eiker? Hva med bare Eiker? Det er her tross alt det gamle tingstedet lå, og mesteparten av det gamle Eiker er innenfor våre grenser. Dette er noe av det kommunestyret skal ta stilling til og si noe om ikke så lenge i forbindelse med ny kommuneplan. Men da vil jeg høre hva du syns. Ja, Knut, jeg syns faktisk at det skal hete Øvre Eiker. Så det har jo tross alt vært stort før. Nå er vi bare den delen som heter Øvre Eiker. Så du vil beholde det gamle navnet? Ja, takk. Da foreslår jeg at du også går inn på sammenskapervi.no og stemmer på det navnet du liker best. Og så kan du også si hva du mener.